vet du hva kanalen heter da? Pro Gamer. Så sammensatt. Markus, ja? Om vi finner bolt action, vet du, sniper. Nei, ikke ja. Bolt action, SCAR eller rocket launcher, så kan jeg få det da. Ok. Så kan du ta bolt action og så granatkasten. Så det er... Bolt, se på den! Hæ? Det var en som... Danse. I love you. Ok, se på mappet. Jeg stikker hit, og... Nei, du stikker hit, og til brua her. Jeg stikker hit. Greit? Så kjem du bare til meg. Så går vi bortover den kystlinjen.
crossbow. Det er jo Det er ingen som vil se på streamen min. Hæ? Det er ingen som vil se på min stream. Det var vanskelig. Du, ser du oppe den haugen der, vet du? Oppe der. Der jeg skjøt nå. Der. Så er det en trailer. Gå og ta den. Oppå der! Nei! Det er ikke der! Liksom, ser du ikke oppå haugen der? Om du kommer hit? Nei! Oppå der! Borti der! Snu deg andre veien! Ja, Rocket Launcher! Har du? Markus! Markus, borti der! Altså, der! Jeg sikter nå. Ser du ikke? Der er traileren, ikke skal du. Så går jeg bort på her og ut. Etter du har luta traileren, kan du bare springe til ringen, du. Hva? Hva er det jeg skal bytte ut mot, er det ikke? Uff, jeg skal bytte ut mot revolver, da. Jeg kan drikke det opp, jeg. Ja, hva er det?
Jeg hører hvor skutt jeg kommer fra. Brua. Der. Jeg kommer opp og prøver å snipe den, for jeg fikk Legendary Bolt Action. Hvilken bru? Hadde du Rocket Ammo? Det er ikke sikkert. Hei. Hva så? Kom hit, opp her. Oppå der! Masse lur, iPad og ting og ting. Skal vi dra litt igjen? Thank you.